Epic fail. Ikke det her. Ha plastikk, ikke spray. Ikke plastikk, gummi. Jeg har spist bare to, dette er min andre. Hva er du? Siden du ikke har hatt ditt andre natt. Jeg har pizza på en gang. Hæ? Tror du å spise hele pizza på en gang? Det er Gia. David! Der vil vi gratulere. Alle i stedet vil vi marsjere. Hei, du er det så. Du har sånn kakker etter.